Ted med meg. Jeg begynte å høre Sini. Jeg begynte å høre syner. Jeg tror du begynner. Hæ? Hvorfor ser dere på meg? Se. Slutt! Gå vekk! Dere! Ungen! Søstra, kan du... Du snakker med meg. Nei, vet du ikke. Vent litt! Vent litt! Ser han? Hvordan ser vi ut? Hva er det? Hvorfor ser du sånn på meg? Hva vil du? Snakk om mat! Mat! No, mat! Mat! Slutt! Det er dere! Sitter du her? Lange! Lange, lange! Hvor er din lange? Hvor er det? Hvor er det? Dere, du lurte mamma! Nå trengte mamma! Lange! Andre gangen jeg miste den. Nå er jeg sur! Maika, mamma sin! Mamma sin! Maika, kom! Maika, kom! Maika, kom! Maika, kom! Maika, kom! Au! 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 Maika, kom! Au! Kom til mamma, mamma! Vink! Vink, Maika! Vink! Mamma din! Det er mamma din, du kjenner! Mamma din, ja! Det er mamma din! Det er mamma din, Maika! Det er mamma din! Dere jenter! Toi! Toi, elskling! Toi, kom! Toi! Mamma sin, jeg synes det er mamma sin, jeg synes det er mamma! Men mamma! Ikke sant? Jeg elsker dyrene mine, jeg elsker dem! Mamma sin, synes det er mamma sin jente! Ikke sant? Dere ser det? Hva er det? Mamma sin jenter! Dere er på film, jenter! Toi!